Grønland tredjeplass, og nummer to Bente Evensen, NMK Grønland, femteplass, og nummer ni Per Arne Ralla, NMK Bø. Hit seier, og det Ralla som tar teten her, foran Morgan Riis, de to som hadde hit seier i første omgang. Og Ralla var jo veldig suveren da. Og så Morgan Riis der henger på her, på tredjeplass har vi Randi Sander Hansen. Så har vi Bente Evensen på en fjerde. Ja, Ralla han får lykke her, han. Og det fem biler, da det en som står igjen. Det skal vi finne ut hvem her. Ja, Sverre Rype skulle ha vært med dette hitet her. Han ikke her i hvert fall. Og så! Oi! Ja, det var nære øget at Randi Sander Hansen nærmer seg Morgan Riis. Men Morgan Riis holder.